Hallo, alle sammen. I dag så skal vi lage en påskeeksperiment. Som dere ser, så bruker vi egg, konditorfarger. Dere kan bestemme fargene. Og så trenger vi eddik og matolje. Det første vi skal gjøre, er å helle konditorfarge i vannskålene. Nå skal vi helle en teskje eddik i hver skål. Det er viktig å bruke briller, fordi hvis dere får eddik i øynene, så kan det være vondt. Det er ganske lurt å ha mye farge, da blir det mye finere. Og nå skal vi begynne å pynte eggene. Hvis dere vil pynte litt mer, så kan dere bruke olje til å lage en hjerte her, for eksempel. Nå legger jeg den ned i det vannet som var blått eller farge. Dere bør helle litt mer vann enn dette her, fordi som dere ser, så er det ikke mye vann over egget. Nå har jeg med blonder opp over den, til at den blir mye penere. Da dipper vi den ned. På grunn av blonder, så kommer der til å være på en måte monster, når vi tar det ut etterpå. Og etter det så må vi vente en halvtime til at de blir klare. Skal plukke opp én. Så kan jeg ta strikken av. Nå kan jeg ta den her i en annen farge til at det blir kulere. Da kan vi plukke opp den. Se hva som skjedde med oljen. Prikkene her. Skal ta blonder på en annen egg som ikke har hatt blonder før. Nå er de ferdige. Da kan vi plukke opp og så se hva som skjedde. Se så kult den ble. Her har vi neste. Så neste. Den har byttet farge til lilla. Den har vært oppi rød, gul og blå. Så plukker vi opp den her da. Det ble litt fint. Hvis dere vil ha en kul frokost, så kan du koke de. Og så gjør du dette. Da blir det ganske kul frokost. Sånn. God påske alle sammen!